Hei, kjære studenter i SEM 200. Dette her en liten motivasjonsvideo til dere som sliter litt I faget. Faget tøft å gjennomføre. Det mange øvinger, og det mye nytt stoff, og det mye matematikk. Men bare man gjennomgår alle øvingene, så kan jeg garantere at eksamen vil oppleves lettere. Senke alltid litt nivået på eksamen. Så dem som har lyst til å stå, de klarer det. Og den som har lyst til å gjøre det bra I faget, kan stå på litt ekstra, så går det bra det også. Så stå på, fortsett god arbeid, og gi beskjed til meg hvis det noe av dere trenger hjelp til.